Hallo! Denne videoen skal handle om regneark. Regneark er en type dataprogram som man skal bruke i matte en god del, egentlig alle tre årene på ungdomsskolen og senere på videregående med. Så du skal bli ganske god på dette kort. Der er ulike program, og i denne videoen så skal jeg kun vise noen av dem, hvordan det fungerer, hva som er forskjellen på dem. Og litt sånne tekniske småting, sånn at du kommer i gang på skikkelig vis. De tre programmene som jeg skal vise veldig kort nå, det er OpenOffice sitt program som heter Calc, og så er det Microsoft Excel, og så er det Google Docs, det som er regnearket der, eller på engelsk spreadsheet, hvis du skal søke det opp. Jeg skal vise hva som er egentlig forskjellen på disse tre, og hva som er likt, for nesten alt er likt med alle tre. Sånn ser et regnearkprogram ut når det åpner opp. Det hoveddelen av skjermen her er et rutenett som er delt inn i rader nedover her, det er nummerert. Og så er det kolonner bortover, og det er etter bokstaver, ABC og så videre. Her oppe er menyer som ligner veldig på sånn tekstbehandlingsprogram i Word. Og det er ikke tilfeldig. Her finner du egentlig alt du trenger av verktøy. Dette her er Excel sitt program. Og det er noe det som vi har på vår skole i Sykkylven. Men andre skoler har andre ting. Og det funker egentlig like bra. Så det varierer veldig. Det som er veldig fint med disse tre ulike programmer, Excel, Calc og Google Docs, er at de er så like at du kan bruke dem om hverandre. Og det er ingen problem i hele tatt. Det skal jeg vise eksempel på nå straks. Her er regneark i programmet Calc, og som du ser så er det nesten helt likt. Her er det ABC bortover her, taler nedover, og så er det meny her oppe med forskjellige slags verktøy. Så det er så å si helt likt. Det er så likt at hvis du lærer deg å bruke det ene programmet, så kan du uten problem gå inn og bruke det andre på sparket. Det eneste av små forskjeller, det er for eksempel at en knapp, en tast her i programmet, det er plassert på to forskjellige plasser. Her for eksempel, denne her sum-tasten, autosummer-knappen, det ser ut som en slags E, men det er egentlig en gammel S, en sigma. Den er plassert her i Calc, mens i Excel-programmet så er han her borte mer til høyre lenger borte. Men det er akkurat samme knappen, han gjør akkurat samme, han er plassert på to forskjellige plasser. Så det er et eksempel på hva som er forskjellen på disse to programmene. Og det er nesten ingenting, du vender det veldig fort til. Tredje og siste alternativ jeg skal vise nå, det er Google Docs. Da bare går du inn her, docs.google.com. Og på menyen her så finner du regneark. Det som er den store forskjellen på dette her, Google Docs, og de to andre, Excel og Calc, er at de to andre er program som er installert på maskinen din. Dette her er bare en nettside. Og så kan du gå her, trykke pluss, da åpner du et nyttet. Og så har du et regneark som du ser ligner veldig på de to andre. I nettsiden, og du trenger ikke å installere eller laste ned noe som helst. Du bare gjør det i nettleseren direkte. Her for eksempel kan du ta og rekne ut 3 pluss 4, sånn, og når du er ferdig så tar du bare fil, og for eksempel last ned som Excel, og her ser du Open Document, ODS, det er sånn kalkformat, eller PDF, og da kan du bare lagre det du har gjort her. Og får du lagret som en Excel-fil, eller som en Calc-fil. Hvis du skal lagre det på maskinen din plass, og levere det inn på et sløring eller noe sånt. Så dette her er veldig greit med at du slipper å installere eller laste ned noe som helst. Bare gjør det direkte nettleser. Men rent teknisk, hvordan det fungerer, funksjonene, knappene, alt sånt, veldig, veldig likt de to andre programmene. Det var litt kort og kjapt om tre ulike program som du kan bruke. Som sagt, på skolen er det Excel. Hvis du har Microsoft-pakken med Excel hjemme i tillegg, så er det kjempefint, kan du bare bruke det. Hvis ikke, så kan du egentlig
velge mellom å laste ned OpenOffice Kalk, altså egentlig hele OpenOffice-pakken, hvis du vil det. Den er gratis. Du finner den her, openoffice.org, og jeg vil laste ned. Enkelt og greit. Det skal være gratis og er veldig greit å bruke. Det er det jeg har på min egen private maskin hjemme. Funker veldig bra. Da kan du egentlig velge hva du vil bruke hjemme, men du skal i hvert fall bli god på å bruke Reknark, uansett hva du bruker. Så lykke til!